utenfor. I dag står flaggstangen naken blant Eidsvolls grønnende trær. Men nettopp i denne timen vet vi hva frihet er. Der stiger en sang over landet, seiren i sitt språk, skjønt visket med lukkete leber under de fremmedes åk. Der fødtes i oss en visshet, frihet og liv er ett. Så enkelt, så uunnværlig som menneskets åndedrett. Vi følte da trelldommen truet, at lungene gispet i nød som i en sunken ubåt. Vi vil ikke dø slik død. Verre enn brennende byer er den krig som ingen kan se, som legger sitt giftige slimslør på bjørker og jord og sne, med angiverangst og terror besmittet i våre hjem. Vi hadde andre drømmer og kan ikke glemme dem. Langsomt ble landet vårt eget, med grød av hav og jord, og slitet skapte en ømhet, en svakhet for liv som gror. Vi fulgte ikke med tiden, vi bygde på fred som i tross, og de, hvis dåd er ruiner, har grunn til å håne oss. Nå slåss vi for rett til å puste. Vi vet det må demre en dag, da nordmenn forenes i samme befriete åndedrag. Vi skiltes fra våre sydpå, fra bleke, utslitte menn. Til dere er gitt et løfte, at vi skal komme igjen. Her skal vi minnes de døde, som ga sitt liv for vår fred. Soldaten i blod på sneen, sjømannen som gikk ned. Vi er så få her i landet, hver falten er bror og venn. Vi har de døde med oss den dag vi kommer igjen.